Så hvorfor Universitetet i Oslo? Jeg føler de har den faglige tyngden jeg var ute etter. Samtidig møtte jeg en åpenhet og imøtekommenhet og veldig hyggelig og vennlig forelesere. Jeg opplever at studiet har svart godt til de forventningene jeg hadde i forkant. Jeg har opplevd godt forberedte, energiske foredragsholdere som har gitt meg bra faglig påfyll. Og jeg har opplevd at jeg skriver relevante oppgaver som jeg får god veiledning på, og at jeg har kommet i mål med de tingene som jeg skal gjøre underveis. Hvordan det var å kombinere jobb og studier samtidig, det er klart det er en utfordring, men det var en artig utfordring. Så lenge jeg var innstilt på det, så gikk det helt fint, og jeg følte det var veldig godt tilrettelagt for å kunne komme i mål med det. Og så lenge jeg hadde en visshet om at jeg kom i mål og fikk stadig mestringsopplevelser underveis, så følte jeg at det var verdt det. Samtidig så fikk jeg et annet blikk på egen praksis, og det gjorde at jeg kunne se mer på det som en hobby enn en jobb.